hei alle sammen! Nå onsdag, og jeg skal lese et nytt utdrag fra Vildyr. I dette utdraget så driver Embla og forbereder seg til den store utmarksprøven som hun skal ta sammen med de andre hamløpebarna. Men det noen som litt flinkere enn henne. Unntaket var Jarne Balmadov, gutten i svart kappe som hadde sett stygt på Embla første dag. Han klarte alle grunnleggende vilsker på første forsøk, og til og med noen avanserte teknikker som var unike for ravneslekten han tilhørte. Han fikk planter til å visne ved å se på dem, kunne lese dystre spådommer ut av beinmargen på dyreknokler, og blanke gjenstander på den andre siden av salen befant seg plutselig i hendene hans øyeblikket etter. De fleste holdt ekstra godt på eiendelene sine når han øvde på korpesno, som den teknikken het. Det gikk mange rykter om Jarne. Han kom visstnok fra en rik ravnefamilie, men ingen av de andre som hadde vokst opp i hamløpesamfunnet hadde gått på skole med ham tidligere. Ingen visste heller hvordan familien hans hadde skaffet så mye sølvmark, som var pengene man brukte i Vifold. Men noen hevdet at de var en adelsfamilie i eksil fra et dyrerike som het Punt, som Embla etter hvert skjønte at lå et sted i Øst-Afrika. Det hjalp ikke på ryktene at Jarne konstant gjemte seg under hetta på den store svarte kappen sin, og alltid så ut som han syntes livet var en slags kjedelig tortur. Embla fikk et pang av dårlig samvittighet da hun innså at Jarne kanskje følte seg sånn blant hamløpere som hun hadde følt seg på borgerskolen. I Vildyr så har jeg med en ravn som heter Jarne, og han bærer på noen mørke hemmeligheter. Men han også ganske smart, og han kanskje ikke fullt så fæl som han i utgangspunktet skulle tro. Og det sånn i virkeligheten at det vi kaller for kråkefugl, som da altså skjærer, kråker og ravn, de utrolig smarte. De noen av de smarteste dyra i verden. Og hvis ville kråker har funnet for eksempel en nøtt som de sliter med å knekke, så kan de finne på å slippe den ned på bilveien, og så få bilene til å kjøre over sånn at nøtta knekker, og de kan plukke ut den lille saftige godbiten inni. Når de gjør det, så kan de også velge fotgjengefelt, fordi da vet jeg at på et eller annet tidspunkt så bilene nødt til å stoppe, og da det trygt for dem å fly ned og plukke med seg det de skal ha. Og hvis du selv litt mystisk av deg, så kan det jo være at du en ravn,